LO og NHO er invitert til Arbeiderpartiet for å gi råd om useriøsitet og kriminalitet i arbeidslivet. Hvilke råd ga du? Ja, først så var vi jo veldig klare på hvor stort problem dette er, og så prøvde i hvert fall vi å være veldig tydelige på dette med at man må ikke innføre så mye regler at avstanden mellom det å drive lovlig og ulovlig blir enda større, slik at du faktisk øker insentivet til å drive svart. Så derfor så er jo dette, det er masse dilemmaer forbundet med dette. Så vi ga råd om å bransjespesifikke mest mulig de tiltakene man setter inn, styrke tilsynsfunksjonen, samordne tilsynsfunksjonen, gå etter de som virkelig er de useriøse, og ikke alltid på marginalen av de som tross alt gjør alt de kan for å etterleve regler. Vi ønsker jo en nasjonal, eller ønsker i hvert fall å vurdere en nasjonal minstelønn. Vi ønsker også et unntak fra vikarbyrådirektivet for å fremme den seriøse delen av bemanningsbransjen. Det er det jo ikke allmenn enighet om her, men en del av de første punktene er det enighet om. Nei, vi var jo egentlig ute etter to ting. Det ene var å gi dem en mulighet til å gi oss oversikt over situasjonen der ute. Den er nok ganske mye verre enn mange er klar over, og det ser vi stadig utslag av, og derfor hadde vi lyst til å snakke med dem som er nærmest på næringslivet til daglig. Det andre er å se etter, er det noen mulige tiltak mot sosial dumping og kriminalitet i arbeidslivet som partene kan være enige om. For min erfaring fra en del år i politikken er at når de to partene er enige og en får på plass de politiske vedtak, så snakker vi som regel om tiltak som virker. Er man enige om virkelighetsbeskrivelsen? Ja, den føler jeg vi deler, og den går vel ut på at dette problemet nok om noe er enda større enn det som er kommet frem, og at vi er nødt til å få til noe på dette området, hvis ikke så vil det fort vokse oss over hodet og utgjøre en ordentlig trussel for det seriøse arbeidsliv. Det her utvikler seg hele tiden, vi må stadig ha nye tiltak, men så må vi ha tiltak som treffer. Og ingen kan gi oss bedre råd på det enn de to partene.